En podcast fra NRK. Latter, du kan få pizzaen med og uten sopp. Humor, kjøp på leppe. Gult regn i Kina. Kina. Hey! Arr! It's driving me nuts. Hey! Arr! Neida, bare litt trøtt i ræva. Hey! Arr! 10 fullmodende ananaser. Hyggelig lag. Hey! Radioresepsjons vitsespalte. Ah, vitser, vitser, vitser. Rau. Rau. Jeg kan godt begynne, Jasper. Ja, du har masse. Jeg har masse greier. Og det er, handler om et ektepar som kommer hjem fra Italia. Og deilig. Så virker som, ifølge teksten her, at de umiddelbart drar på fest med venner. Vært her nå i vinter, eller? Ja, det har nettopp kommet til å dra på fest. Så deilig, deilig. Ja, ja. Det er Thor som har sendt inn denne via e-post, og når de da kommer på denne festen, fornøyde og bli da, etter å ha vært på en ukes ferie i Italia, så står mannen og snakker med en kompis, altså en venn. Og vennen spør da, hvordan var det egentlig i Italia? Og da han sier det var knallbra. Vi var på et helt fantastisk sted, svarer da mannen. Og hva heter den plassen? Spør kompisen. Nei, vet du hva, jeg er så dårlig på navn. Hva er den poteten heter igjen? Spør mannen. Cash Pink? Nei, ikke den. Pimpernel? Nei, ikke den heller. Beate? Ja, det var det, ja. Hei, Beate, hva heter den plassen i Italia? Dødsgøy! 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 Helt annerledes enn hva jeg forventet. Du skal ikke dame si en gang. Nei, da er du på styr, altså. Ja, gøy, ja. Bra presentert også. Ja, meget bra presentert. Jeg tar over stafettpinnen med en vits sendt inn fra Piken. Hei, Piken. Piken pluss K, altså han vil. Han vil det han vil, han heter Simen. Å, jeg heter Simen, ja. Simen, hei. Lille Steinar hadde lagt seg for kvelden og skulle akkurat til å sovne da han måtte skikkelig på do. Foreldrene var borte, og han turte ikke gå ut i det mørke huset for å gå på do som vanlige folk. I all hui og hast, og ikke minst rådløshet, bæsja lille Steinar i lakene sitt, pakket inn bæsjen og kastet ut av vinduet. Det var ikke så dumt det. Nei, det er ikke det. Ute på gata havnet dette i hodet på en mann som var ute og spaserte. Mannen ble livredd og slo rundt seg for å prøve å forsvare seg mot dette som angrep ham fra oven. Etter noen sekunder kommer en politimann løpende for roet ned mannen og spør hva som har skjedd. Jeg er ikke helt sikker. Men jeg tror jeg har banket dritten ut av et spøkelse. Du, den var morsom. Jeg tror jeg har banket dritten ut av et spøkelse. Det var kjempegøy. Er det ditt, Bjørte? Det visste jeg. Jeg skal ta en antikulturliner. Den kommer fra Bjørkjerke. Hei, Bjørkjerke. Ja. Hva er forskjell mellom en bratsj og yoghurt? Det er masse. En bratsj er ikke flytende, sånn som yoghurt er. Nei, yoghurt har jo ikke strenger. Nei, nesten, i hvert fall ikke alle yoghurt. Ferdig, takk for meg. Få høre det morsomme punchline da. Yoghurt er en levende kultur. Ja. Mens bratsj er en død kultur. Ja, noen mener jo det da. De snakker om klassisk musikk her. Klassisk musikk, ja. Liten ting, bilde på noe større. Ja. Litt vanskelig den der, men absolutt leverdig. Leverdig. Det finnes sikkert en person som synes det er verdens morsomste vits, tror du ikke? Ja, det kan godt være det. Ja. Absolutt. Jeg tar den her, vi prøver å pløye gjennom den her nå, for jeg har masse bra greier. Okay, ja. Det er... Ja, det er altså sprengningsbasen Steinar fra Hemnes fikk i en arbeidsulykke sprengt i filet skrittet sitt og ble kjørt med ambulanse til Mo. Ja. Og det er altså det er Christer som har sendt den der. Han ble sendt i ambulanse til Mo. Der fikk de lappet sammen hovedhjernen, men understellet sto dessverre ikke til å redde. Steinar måtte så omskoleres. Han var jo blitt skudderett selvfølgelig, og fikk etter hvert jobb på jernverket på Mo. Ja. Før første arbeidsdag så ringte Steinar til formannen og spurte om når han skulle komme på jobb dagen etter. Ja, vi starter under 7, sa formannen. Ja, det er Mo. Litt høyt også, Mo, vet du, Mo i Rana. Ja, riktig. Vi starter under 7, sa formannen. Ja, 7, ja, men det er greit, sier Steinar. Ja. Forresten, det var du, ja. Nei, du trenger ikke å komme før 8. 8? Ja, så jeg kan dra under bilen 7, kan jeg godt, og jeg skal komme 8. Hvorfor skal jeg komme 8? Ja. Nei, du skjønner, vi bruker å sitte en times tid og klø oss på ballene før vi starter opp om morgenen. Jeg kan ta en som har kommet inn fra en jente som kaller seg for Hege. Hei, Hege. Hei, Hege. Hege skriver: to valer satt i en bar. Sitter, altså. Ja, det satt der i fortid. Den tenkte jeg å ta, men jeg er så spent på hvordan du skal fortelle det. Ja. To valer satt i en bar, så sa den ene: og da svarte den andre:
herregud, er du drita, eller? Har du liksom krill som barsnacks? Ja, tørket krill, ja, tørket krill, ja. Så drikker de jo store mengder saltvann, for det er det beste de vet. Jeg trodde det var mer at jeg var sånn... Altså, hvordan du tolker val, det er jo ikke opp til meg. Så altså, du skulle jo tatt den selv da, hvis du er så spesialist. Nei, for du hadde jo sånn didgeridoo-val, ja. Skal jeg høre min tolking av val? Men den er dritt. Ja, det er dritt av val, ja. Det er dritt av val, ja. Tore. Flott. Det er ganske brisende alle sammen, ja, ja, ja. Nå må jeg ta en her, eller er det deg, Bjørte? Nei, bare ta en du. Jeg tar en, ja. Det er fra DJ Gull, født i Kaviarens stjernetegn. Hei, DJ. Og han skriver her, det var to samer som var ute og kjørte bil. Plutselig så ser de blålys i speilene. De svingte inn, inn i nærmeste... Nettopp, ja. De svingte inn i nærmeste busslomme, hoppet bak i baksettet og spente på seg settebeltene begge to da. Da politiet kom, sveivet de opp ruten, eller sveivet ned vinduet, eller hva du vil. Politimannen spurte, hvor ble da sjåføren? Nei, han stakk av, han. Han stakk av, sa han igjen sammen. Jeg snakker på samme norsk, ja. Ja, og politimannen så rart på sammen og sa, stakk av, det var jo ny snø rundt hele bilen og ingen fotspor. Ja. Og så sier han inne sammen da, hva i satan, da har han sporløst forsvunnet. Ja, for det heter jo det. Det heter jo det. Pappa, hva betyr blandede følelser? Det, gutten min, er når du ser svigermor forsvinne utenfor et, ut for et stup med den nye bilen din. Den kom fra Svein. Har du en til, Lore? Ja, det er korten. Det er fint, jeg har en korten som jeg må ta til. Du elsker vitser, Steiner, det er så godt å se. Jeg fryder meg. Astrid har sendt inn. Hei, Astrid. Likheten mellom et IKEA-møbel og en blandine. Blandine. Når du endelig har fått med deg spektakel hjem, går beina fra hverandre, og du skjønner at det mangler et par skruer. Det var kjempebra. Ja, det er ikke gjerne den altså. Jeg skal ta en her fra en av våre ivrigste bidragsytere. Han har vært litt borte nå, pluggen B, eller pluggen Baller. Hei, Baller. Veldig hyggelig å ha deg tilbake igjen. Han skriver her, høna og egget ligger i senga. Egget er tydelig fornøyd, strekker seg og tar seg en røyk. Høna sitter gretten med ryggen mot egget og mumler. Ja, nå vet vi svaret på det spørsmålet. Ja. Du måtte fortelle den her under... Ja, måte, altså. Jeg synes den er gøy. Altså. Ja, det er gøy. Ja. Det er morsomt, altså får du svaret på hele gåten. Ja, for, ja. Det er tydelig at, det er tydelig at egget kom først. Ja. Skal vi takke for oss? Nei, jeg tror vi skal gjøre det. Tusen takk for alle som har sendt inn veldig, veldig mange gode vitser i dag. Det har vært høy kvalitet, og vi takker også til dere stakkars vitsebidragsyttere som ikke fikk deres vitser på lufta i dag. Men sånn skjer, sånn skjer. Du har hørt en podcast fra NRK. Hør flere podcaster og din favorittkanal i appen NRK Radio.